bæsj, så blir det mye snø. Er det lite rognebæsj, så blir det mye snø. Putt tre fingre i nesa, så slutter å blø. Sa dem. Flisene på badet legger du selv. Flisene på badet legger du selv. Med riktig verktøy er det gjort på en kveld. Sa dem. Kjøp ikke aksjer på egen hånd. Kjøp ikke aksjer på egen hånd. Spar hele penger i våre fond. Sa den. Bokløvstilen slår aldri an. Bokløvstilen slår aldri an. Hopp på ski, men hopp som en mann. Sa dem. Våre tunneller er helt ok. Våre tunneller er helt ok. Tør ikke kjøre for å heller gå. Sa dem. Om kun kort tid. Vi er ut av Afghanistan om kun kort tid. Vi er ut av Irak om kun kort tid. Sa dem.